Da får Rasmus en pause, og så skal jeg gå baklengs ut i lavaen. Skal vi? Skal vi ikke fighte det? Ok, vi kan jo fighte det. Ja, vi fighte. Ok, greit. Og så får vi heller begynne å gjøre det når vi blir lei. Jo, yeah. Jeg aner ikke hvordan jeg gjør det her, hvordan hopper jeg da? Så jeg gjør sånn. Trykker. Wow, what fucking hell. Hvordan gjør jeg det? Fett. Jeg aner ikke noe hvordan jeg gjør noe som helst her. Jeg spiller sånn forresten, med tre fingre og sånn. Sånn? Jeg har kadestil. Det funker ikke. Må du vinne over meg to ganger? Ja, ja. Round two, fight! Come on! Dø, din otter. Jeg vet ikke hvorfor jeg kalte deg otter, men jeg tror jeg er slutt. Jeg kan godt være otter, ja. Ja, jeg døde. Der, ja. Ja, sånn. Ja. Så, nå kan du continue. Skal du spille som han her nå? Du kan godt gjøre det, liksom. Så du slipper å sitte her og bare være pauseknappkiss. Ja, men det går bra, da. Alright, men vi får prøve senere. Bare continue on with the game. Faen, det... Altså, vi kan godt kalle en spade, og bare innrømme at ja, da, det her er en Mortal Kombat klone. Ja. No problem. Men det er det sykt mange spill som er. Faen, så hissig hun er! Fucking... Jeg klarer ikke å si ting siden jeg blir sint, og så må jeg drepe folk. Ja, jeg skjønner det. Du kan jo bare drepe dem, så begynner jeg å prate om et eller annet dumt lab, så er det bra. Ja, ja, men da får jeg prate bare det. Ja. Men så langt Mortal Kombat-klona går... Wow, det er veldig bra. Ja. Jeg synes dette er et skikkelig bra slåssespill. Det er tålig solid gameplay. Ikke da at jeg er liksom autoriteten på hvordan slåssespill skal være, da. Balansert slår det meg ikke sånn. Men... Det funker. Det er kult. Og characters'en, jævlig fett. Og se på Hell Knight, for fuck's sake. Greit at jeg har en alternate color her nå, men... Ja, fair enough, det har ikke gått navn. Jeg skal bare browse igjennom characters nå. Hell Knight, Sir Dragon, Shaolong, Bitch, Kirkis. Ja, sånn, og så må jeg få på meg, siden det begynner godt over tid. Den der, så bonus characters, fordi jeg trykket inn en kode. Warmech. Kan du bytte farge på ham? Ja. Ah, hvordan kan du... Åja, det må du gjøre med han Ragnar etterpå. Siden han har en sånn alternate farge som får den til å se ut som julenissen. Ja, det... Ah, det må jo han. Det skal være en trykk fort for å få det noe fett her. Ja, men Rasmus da. Jeg hadde ikke sjans der, nei. Det er mye kjappere. Han er den der, faen så sterk og jævlig kjapp. Har dårlig reach og veldig lite defense. Herregud. Mest. Shit. Alright. Ok. Perfekt faktisk. Jeg har mistet jo ingen liv på noen dager. Det var liksom, jeg prøvde ikke helhjertet, men jeg prøvde ikke tomhjertet heller, skulle du si. Jeg trykket på én knapp, gjennom hele... Ja, ja. Da får nå jeg spille, så får du... Så får du... Ja. Vær pøsekiss, for jeg får ikke til hun dame her, altså. For å bruke samme teknikken som jeg brukte på deg, da. Ja. Nei! Kom, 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 kom! Det er vanskelig når du bryter gjennom dem, ja. Nei, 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 det er sånn. Kom igjen, kom igjen, kom. Come on, der, ja. Ja, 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 ja. Det er sånn, det er bare den knappen jeg trykker på, liksom. Ja. Hva får du å gjøre, da? Kanskje jeg ikke... Jeg føler jeg er litt juks, men... Nei, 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 nei. Nei, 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 kom opp igjen, kom igjen. Slutt! Kom opp igjen! Kom opp igjen, nei, nei. Gi deg. Gi deg, kjæring. Slutt å blokke, jeg skal... Jeg slår deg i hodet med en øks, du skal dø! Der, ja! High five! Jævlig bra! Yes! Å, du merker det blir sånn... Ja! Vi skulle spille til det her på Valentine's, vet du. Ja.
For alt jeg vet så er det valentinesen. Ok. Sant da. Å, det ikke. Da burde vi kanskje starte med å si velkommen til vår valentinespørsmål. Ja, men hindsight. Litt sent nå. Dessverre. Come on! Han er så kjapt. Han der, nei. Jeg tror du må gjøre deg klart å trykke på pause neste runde, altså. Ja da. Jeg tror ikke den teknikken min var så bulletproof på han der, da. Ja, det vet aldri. Nå kommer han. Kom. Nei! Det er sånn, nå begynner motstanderen å bli helt sykt vanskelig. Nei! Nei! Åh, det kunne ha gått dårlig. Det kunne ha nesten klart, men det går bra. Hvordan bytter jeg farge med Ragnar? L eller C-knappene. C-knappene i så fall. Du må holde dem inn. Wow! Neger, der! Hold inn den nå, hver hånd. Nei, jeg må holde inn. Men du kan bytte noe, tror jeg. Nei, vel. Ok, kan du ikke. Det var jo så bra hvis jeg kunne gjøre det nisse. Sånn, ja. Your access will fail you, Berserker. Ja. Kom igjen. Nei. Ragnar, kom igjen. Ikke svikt meg nå, Ragnar. Ragnis. Der, ja. Yeah. Den teknikken min funket ikke noe lenger. Det funket bare tønnemannen din for deg i sted. Mhm. Den er så treg og rar. Ja. Plutselig at jeg kan ikke spille som han til den grad. Jeg kan ikke spille som noen, da. Jeg har lært meg et par teknikker med han her, for eksempel. Så da har jeg noe å gå på. Ja, nei, jeg kan ingenting annet enn den ene teknikken jeg gjør her, så... Oh, kick to the face! Hør på det her, jeg bare trykker random her nå. Kom, nei! Yeah. Det gikk ikke så bra. Gjorde ikke det. Sånn er livet. Av og til så går det ikke så bra. Ja, ok. Jeg har i hvert fall spilt litt nå. Ja. Takashi! I am more skilled than you. I will kill you quickly. Ok. Stod det? Ja. jeg så akkurat når det forsvant at det sto... Slutt å blokke din fuck mother asshole! Han var dikk av den der. Jeg trodde jeg kastet han, ja vel. Nei. Nå skal jeg prøve å reach for my bottle... Oh, wow. Not my bottle, but my glass of water over here. Shit. Ja, ja! I am Japanese and you can hear it! Se den der dansen hans. Kan du ikke bare stå i ro? Ja. Helt enig. Jeg har gått med vann. Tross at jeg har stått der noen timer, så har jeg gått. Jep. Åh, kom igjen da. Skal ikke vi jo ha sånne der couchwater som Game Girls til å snakke om da? Hva er det? Ja, like greit, det hadde ikke gått. Hvordan... Skal bytte karakter? Hvordan kan det være... Der kan det. Ja, så må du trykke... Ja. Ja. Bytte farge på skjoldet og... Ja, eller ja, lilla. De måtte jo ha tenkt julenisse-style da, når de la på den der color-schemen der. Ja. Gjør med at den har hvitt skjegg og alt sånt og sånn. Fucking hell. Nei! Oh shit. Hold da. Shit. In your face! Right on. Klang med... Nissefar. Over skog og hei. Nei, jeg tenkte den der. Se, her kommer Nissefar, den der stygge party-sangen. Åh, ja. Oh, shit. Wow! Hvordan gjorde jeg det? Du har ett angrep som er jævlig fett hvis du prøver å lave deg litt randet nå. Ok. Og så trykker du begge tre knappene samtidig. De A, ned og siden? Ja, sånn ligger de. Ja. Ja, den der. Ok, vent da. Nei, Ikke hold noen directions mens du gjør det. Nei. Da får du et annet ut. Den der tar helt sikk med damage. Nice! Og så roper en Blood Eagle mens den gjør det. Blood Eagle! Nå får jeg prøve å fighte mot han der Takeshi, så nå får du... Takeshi, ja. Så nå får du... Det er trøndersk måte å si det. Trønder i japansk. Oh, wow!
Nei, jeg skal skippe. Wow, du hadde en comeback. Ja, jeg hadde det sted, men jeg tror ikke han eller karakteren her er så god mot han takker seg, ja. Nei. Nei, det mer sånn... Når du spiller som Ragnar, så må du liksom... Da må du liksom vite at det kan gå begge veier. Ja. Hvis du blir slått, så taper du. Hvis du klarer å slå, så vinner du. Det er basically sånn. Nei! Wow, hånda med det her. Jeg tror du må gjøre deg klar. Oi. Ja, det er veldig bra. Det er bedre å være før du var på øre greiner. Der, ja. Kjøre litt Lord Deimos, ja. Skal være julenissen, ja, så har jeg falt for han. Bittelitt på. Yeah. Ragnar. Det var lasersverd. Lavasverd. Men fair enough. Åh, hvordan dødde jeg ikke av det der? Du kutta meg opp i magen, liksom. Oh, shit. Ragnar, ikke bra å slås mot den, så jeg har en sånn treg karakter. Wow, nei, nei. Åh, yeah! Få inn en sånn... Nei! Alright. Jeg liker at du har en sånn slags versus her nå. Ja, vi har jo egentlig det. Det er som halvdeles. Du kan godt keep tabs hvis du, når du redigerer. Oh. På hvor mange wins vi har innad oss, liksom. Ja. Ja. Her går jeg. Men jeg tror jeg har vanlig intro. Ja, det er gult. Åh, come in! Gå bort, gå bort fra meg! Nei, ikke gjør det! Kom inn i her da! Nei! Yes! Shit! Oh yeah, nå får jeg prøve med uten takkeskje igjen. Åh, det her går ikke bra, altså. Nei, jeg tror det er faktisk lurt å være av Takeshi mot Takeshi. Du kan prøve neste runde, så skal jeg unngå å være så feig med teknikken min. Det er sånn, nå er jeg lei av å... Altså, det er liksom ingen... Kom igjen! Det er sånn, jeg klarer nesten når jeg er heldig, men... egentlig så merker jeg at jeg har egentlig ikke sjans. Bare sånn, jeg har flaks noen gang med å få noen hits, men... Oh, Jesus. Counter, ja. Nedtellingen, mener du? Eller? Nei, han fikk counter der. Du må gjøre... Du må trykke på start. Sorry. Jeg vet ikke om jeg er egentlig død nå, men... Trykk... Yes. Jeg tror kanskje det gikk. Det gikk. Nå skal det være han her. Jeg prøver takskia. Takskia. Kakskiv. Kakskiv versus Ragnar, som er blå og hvit. Ja, jeg kan bare stå her. Jeg står i ro her, så får du trene litt. Og prøve litt ting. Den gjør ingen kjappe. Det gjorde veldig mye kjappe. Siden jeg står i ro her, så telles ikke det her. Nei, det skal du få lov til. Ja. Du skal bare få trene deg på den. Nærmere kontroll da. Ja, så får du... Jeg bare testet ut den der kjapp greia der. Ja, så får du testet ut igjen nå. Før jeg litt... kjappe greier her. Han tror jeg må være en sånn kombobasert karakter. Jeg prøver liksom å få til forskjellige ting her nå. Men... Du klarer ikke å dra ut det her i ett minutt, ja. Wow. Wow. Ja, bare... sånn. Right. Så enten bank eller bli banket på ett minutt, cirka. Ah, ok. What? Det er du som har en sånn win streak, tydeligvis, da. Ok. Så du havna på topplista. Hæ? Hæ? Åja. Ja, altså, du er tapt, men, ja, men du har vunnet så mange ganger at... Ja, men jeg ble jo ikke ferdig med det jeg skulle skrive, da. Ok. Du kast. Nei. Fucking... Nå er det vanskelig å vite hvem som har sitt liv her nå, men... Shit! Dette går ikke, altså. Du er han som holder på dør nå? Ja. Ok. Bare siden begge helt takker seg, så ble det helt sånn... Jeg traff bakken... Nei...
bash. Å, oh, ok. Jeg må gjennomføre til å trykke på PC da. Du må nok det, ja. Det gikk ikke bra der. Jeg får faktisk ikke til å lære meg noen ting med den. Nei. Det funker ikke. Nei, jeg får bare jeg det. Jeg tror jeg må prøve å holde meg til noen karakter som jeg greit. Er solid på. Som så, for eksempel... Ta en ny episode nå. Hadde jeg valgt, da? Ok. Tydeligvis. Men en ny episode. Skal vi stoppe nå? Ja. Great.